Det er bare 4 meter, Johnny Romme. Men det ringer, du har ikke mye på deg. 400 meter. 6.28.3 og 34.4. Ja, nå tror jeg Ritz er glad av siste indre og kan kjøre inn Romme oppover den vekslingssiden. Ja, han kontrollerer dette Rintje Ritzma nå. Han har hatt stor suksess med klappskjøttene, denne gode nederlenderen. Det er slutten av sesongen som har blitt god i år for Rintje Ritzma. Han blir verdensmester på 5000 meter her i Warszawa. Og det er hans første titel denne sesongen. 7.02.34 og 7.03.22 på Gianni Romme 1 og 2, slik de har vært hele denne sesongen. Ja, de er sterke, disse to nederlenderne. Ja, to fantastiske løp av nederlenderne dette her, og så jevnt og gjennomført løp i denne vinden, det var imponerende, og den vinner jo da også såpass klart som ned mot 10 sekunder på Frank Dietrich. Ja, da er lista ganske klar. 1 Rintje Ritzma, 7.02.34. Han avgjorde dette på de siste to rundene Rintje Ritzma. Da satte han inn et støt som ikke Gianni Romme hadde mulighet for å svare på. Og da ble det nok en annen plass på Gianni Romme. Og Frank Dietrich får tredjeplassen, og Lasse Sætre er vår beste mann med en femteplass. Ja, Lasse Sætre, han gikk i et tidlig par, fikk 7.14.16. Hvordan var det å gå her ute i dag, Lasse, i denne vinden? Det var ganske hardt. Det blåter såpass kraftig på vekslingssiden, så det blir sånn røkk og nappløp. Så det blir nesten som å gå intervalltrening? Ja, det er full guffe på vekslingssiden, og så er det å seile på oppløpssiden. Hva trodde du? Du så litt betenkt ut når du kom i mål. Var du veldig usikker på hva dette her var, 7.14? Ja, jeg synes det har gått litt trått etter Nagano, sånn teknisk-messig, så jeg var litt spent før dagens løp. Så jeg var litt betenkt å komme i mål, men 7.14, det er noe av det beste jeg har gått uten der, så var jeg egentlig fornøyd. Nå står du her og altså har tatt femteplassen i VM enkelt distanser. Du har hatt en veldig bra sesong. Så takk for det. Det har gått bra i år, synes jeg. Jeg har vært mer stabil enn det jeg var i fjor, og har greid å plassert meg noen flere løp blant de fem. Hva er forskjellen i forhold til i fjor da? Det er ikke bare klappskøytene, for det gikk godt i Herentlen også uten klappskøyter. Jeg synes jeg har fått roen på meg i år og fått trent bra, og har egentlig blitt et år eldre og fått litt mer kontroll på hva kroppen tåler. Nå ser vi Rintje Ritzma gå rundt her og hilser på nederlenderne som er kommet til Warszawa. Det er vel kanskje 1000 av de. Noen nordmenn er det også. Rintzma har mestret overgangen til klappskøytene veldig bra. Ja, det er helt klart. Han er suveren her i dag og vinner på 7.02. Nei, det er en sterk kar. Også verdenscupen, så er det jo, og VM, er jo slike ting som dette her, og sanne øyeblikk, som dette her må være riktig. Rintje Ritzma, han har jo en rekke titler fra før. Han har vunnet både EM og VM. Og her gjør de det slik at først skal Dietrich opp på pallen, og så skal Romme opp, og så kommer mesteren selv til slutt. Rintje Ritzma, verdensmester på 5000 meter i 1997 i Warszawa. Det er første gang Rintje Ritzma blir verdensmester på enkeltdistanser. Han mislykkes jo på Hamar i fjor. Ja, da var det Ids Posma som tok seieren. Og det er jo en distanse som nederlenderne har dominert ganske kraftig etter at
Johan Koss la opp. Ja, også Geir Karlstad må vi ta med her. For dere to var var veldig ofte på pallen, og ofte hadde vi en seier på 5000 meter. Det har det vært heller dårlig med de siste sesongene. Ja, Kjell var jo syk hele fjorårssesongen og hadde en operasjon og kom jo veldig bra tilbake i begynnelsen av sesongen. Var slitig litt nå etterpå, men Kjell skal vi nok se på en langt bedre måte neste år. Gaat nu dus wereldkampioen op de 5000 meter. Zal het een voorbode zijn voor wat over een jaar in Nagano gaat gebeuren? De stemming is jolig. In Nagano zagen we Ritsma nog totaal van de wereld op een bankje. En nu klinkt voor hem het Wilhelmus. Is een verdiende kampioen als je kijkt gewoon naar de koele gegevens. Hij reed de snelste 5000 meter in dit seizoen. Dat deed hij in Heerenveen tijdens wereldbekerwedstrijden. Daar zette hij op de klokken 6:42:44. Dat deed niemand hem dit seizoen na. Hij won in Heerenveen de wereldbekerwedstrijd. Hij deed hetzelfde in Hamar. Hij deed hetzelfde vorig weekend in Insel. Hij won de wereldbeker op de 5000 meter en is dus de terechte wereldkampioen op deze afstand. Ook al won Stoereli dan tijdens het EK deze afstand, ook al won Veldkamp de 5000 meter in Nagano. Ritsma was over het hele seizoen gezien op de 5000 meter de beste en heeft dat hier in Warschau bevestigd.